war unten. Ganz nice. Skal vi smelle inn en. Det er sånn her pepper, den grandiosa pepperoni spesial. Den sa liksom skinker og pepperoni. Med ekstra strimlet pepperoni er det. Åh! Varmløsovn anbefaler ikke. Har du et sånt fate inn i ovnen? Det tror jeg det er ristet. Og så bare vanlig sekkplat liksom. Men så du legger... Jeg leser en pro-gamer. Ok. I guess I'm the kill leader now. Hey, Chris! Oh, fuck, jeg ser ikke. Drikker hva jeg var. Eller jeg kan ta min.